Eksempler på bruk av markedsdiagram. Markedsdiagrammet er mye brukt til analyse av økonomisk politikk for å beskrive virkningene av at myndighetene griper inn i et marked med avgifter, prisreguleringer og annet. Du skal her få se fire eksempler på dette. Alle eksemplene er i høyeste grad aktuelle for Norge og er eller har vært gjenstand for intens politisk dragkamp. Da har nettopp slike diagram vært brukt for å underbygge argumentene i debatten. De eksemplene vi skal se på er miljøavgift på bensin, minstelønn, pristak på barnehageplasser og importkvote på epler. Miljøavgifter er et viktig virkemiddel i miljø- og klimapolitikken. Minstelønn er i Norge innbakt i lønnstariffene og inngår dermed i selve fundamentet i velferdsstaten. Barnehagepolitikken har blant annet som formål å øke småbarnsforeldres deltakelse i yrkeslivet, og da særlig mødrenes yrkesdeltakelse. Importkvote på epler er et eksempel på landbrukspolitikk som har til hensikt å opprettholde innenlandsk produksjon av mat. Utgangspunktet for analysen er alltid markedsdiagrammet med krysset mellom tilbudskurven og etterspørselskurven. Det samme markedskrysset vil være utgangspunktet for analysen i alle de fire eksemplene. I skjæringspunktet mellom tilbud og etterspørsel er markedet i likevekt. Likevektsprisen og kvantumet definerer likevekten når markedet fungerer fritt. Da er det likevekt mellom kvantum tilbudt og kvantum etterspurt, og prisen konsumentene betaler er lik den prisen produsentene mottar for gode. Men så innfører myndighetene en avgift på gode. Det betyr at konsumentene må betale en pris til produsentene, pluss en avgift til myndighetene. Det fører til at det blir forskjell på prisen konsumentene betaler og den prisen produsentene mottar. Vi får en ny tilbudskurve som ligger høyere i diagrammet enn den opprinnelige. Her ser vi markedstilbudet med avgift. Vi beholder markedstilbudet uten avgift i diagrammet ved å antyde den opprinnelige kurven med en stiplet linje. Den nye tilbudskurven gir oss et nytt likevektspunkt. Det nye skjæringspunktet gir oss et lavere kvantum enn før. Prisen til konsumentene med avgift er høyere enn prisen uten avgift. Men legg merke til at prisen ikke har økt like mye som størrelsen på avgiften, fordi den prisen produsentene mottar har samtidig gått ned. Dette er prisen produsentene mottar for gode med avgift. Det blå arealet viser hvor mye myndighetene tjener på avgiften. Selv om avgiften blir innkrevd når produktet blir solgt til konsumentene, kan vi si at både konsumentene og produsentene må være med på å betale, fordi produsentene får mindre inntekt per enhet når det er lagt en avgift på gode. Den delen av det blå arealet som ligger over opprinnelig likevektspris, er det konsumentene reelt sett betaler. Mens den delen av arealet som ligger under opprinnelig likevektspris, er det produsentene betaler. Det er to poeng økonomene gjerne ønsker å fremheve med dette diagrammet. Det første er at både produsenter og konsumenter taper på en avgift, og at fordelingen av det tapet ikke er avhengig av hvem som formelt sett betaler avgiften. Det avgjørende er om det er tilbudskurven eller etterspørselskurven som er mest bratt. Det kan du overbevise deg selv om dersom du prøver å gjenta denne analysen med forskjellige kombinasjoner av bratte og slakke tilbuds- og etterspørselskurver. Det andre er at tapet er større enn størrelsen på myndighetenes inntekter fra avgiften. Det arealet som nå ble farget rødt er også et tap. Det har oppstått fordi omsetningen av gode har gått ned. Det betyr tapte inntekter for produsentene.
Samtidig taper konsumentene fordi de mister den nytten de ville hatt av den mengden de nå ikke lenger konsumerer. Det samfunnsøkonomiske tapet som skyldes at omsetningen av gode har gått ned, kaller vi dødvektstap eller effektivitetstap. Det får du lære mer om senere. CO2-avgift på bensin fører til at konsumentene betaler mer enn hva produsentene får betalt for gode. Og forskjellen er lik avgiften. Myndighetene mottar en inntekt lik avgiften multiplisert med omsetningen av gode, og omsetningen av gode blir redusert. For miljøavgifter er redusert omsetning noe av hensikten med avgiften. Tanken bak er at det velferdstapet konsumentene og produsentene lider på grunn av avgiften, veies opp av den gevinsten samfunnet oppnår ved at klimagassutslippene synker. Så til minstelønn. Det relevante markedet her er markedet for den minst attraktive kategorien arbeidskraft, som kan være skoleungdom uten arbeidserfaring eller voksne uten nødvendig kompetanse. Av hensyn til tråden i presentasjonen beholder vi notasjonen på aksene med X for kvantum og P for pris, men når vi snakker om arbeidsmarkedet kaller vi helst kvantumet for sysselsetting og prisen for lønn, og vi bruker andre symboler med enn X og P. Men i prinsippet er lønn bare en pris som alle andre, og sysselsetting er kvantum arbeidskraft omsatt i markedet. Det hadde ikke vært noen grunn til å innføre en minstelønn hvis myndighetene var fornøyd med den lønnen denne arbeidskraften mottar når markedet fungerer fritt. Det må altså være sånn at uten minstelønn ville den lønnen denne typen arbeidskraft tilbys vært lavere enn med minstelønn. Innføring av minstelønn innebærer at laveste tillatte lønn øker til over markedsklarerende lønn. Med dette diagrammet kan vi vise at det vil føre til arbeidsledighet. Som vi ser, skjærer linjen som representerer minstelønna tilbuds- og etterspørselskurven i punkt som representerer forskjellige mengder. Det vi leser av på tilbudskurven er tilbudet av ukvalifisert arbeidskraft. Det øker med økende lønn. Med minstelønn blir arbeidskrafttilbudet større enn før. På etterspørselskurven leser vi av arbeidsgivernes etterspørsel etter ukvalifisert arbeidskraft. Etter innføring av minstelønn vil den etterspørselen synke. Det blir med andre ord større tilbud på en etterspørsel etter arbeidskraft i dette markedet etter innføring av minstelønn. Differansen kaller vi arbeidsledighet. Når vi innfører minstelønn, får ikke arbeidsmarkedet lov til å finne frem til en lønn som gir likevekt mellom tilbud og etterspørsel. Resultatet blir arbeidsledighet. Dette er et utilsiktet resultat av lønnspolitikken. En minstelønn som er høyere enn markedsklarerende lønn fører altså til at tilbudet av arbeidskraft øker, mens etterspørselen etter arbeidskraft synker. Formålet med en minstelønn er å heve levestandarden til alle som ansettes på vilkår om minstelønn. Et utilsiktet resultat er økt arbeidsledighet. Resonnementet rundt et pristak er helt analogt med forrige eksempel, bare med motsatt fortegn. Pristaket på barnehageplasser skyldes at myndighetene syns barnehageplasser i et uregulert marked blir for dyre, særlig for lavinntektsfamilier. Pristaket innebærer at høyeste tillatte pris ligger under markedsklarerende pris. Akkurat som med minstelønn fører det til ubalanse i markedet, men nå blir det etterspørselsoverskudd, mens det i sted ble tilbudsoverskudd. Men foreldre og barn får ingen glede av billige barnehageplasser dersom det er for få av dem. Når det er etterspørselsoverskudd,
kan tildeling av goder skje på forskjellig vis. I det kommunistiske Østeuropa var det vanlig med varemangel, som ble løst ved at de som var mest tålmodige til å stå i kø, vant kampen om godene. En annen måte å gjøre det på er å rasjonere goder, slik at alle som ønsker å konsumere det, får litt, bare ikke så mye som de ønsker seg. Eller man kan ansette en byråkrat som får i oppgave å passe på at de riktige personene får gode. Slik var det faktisk med tildeling av kommunale barnehageplasser før. Barn fra familier med forskjellige utfordringer, som lav inntekt og lignende, fikk første prioritet ved opptak til barnehagene. Men så steg ambisjonsnivået i barnehagepolitikken, og det ble bestemt at alle barn skulle ha rett til barnehageplass fra en viss alder. Dermed ble myndighetene nødt til å løse problemet med etterspørselsoverskuddet. Så la oss se på kombinasjonen av pristak og målet om full barnehagedekning. Det er altså meningen at det skal tilbys like mange barnehageplasser som det etterspørres, gitt at prisen er lik pristaket. Da må produsentene av barnehageplasser motta en høyere pris for denne tjenesten enn det foreldrene betaler. Differansen må noen andre betale. I praksis er det staten som betaler i slike tilfeller. Det tilskuddet staten betaler kaller vi en subsidie. Subsidien innebærer at staten betaler en del av prisen til et konsumgode, slik at godet blir billigere for konsumenten. Vi ønsker at tilbudskurven med subsidie skal skjære etterspørselskurven i samme punkt som skjæringspunktet mellom pristaket og etterspørselskurven. For at vi ikke skal miste referansen for analysen, beholder vi et minne om opprinnelig tilbudskurve i diagrammet i form av en stiplet linje. Den ønskede tilbudskurven forutsetter at staten betaler en subsidie som er lik differansen mellom tilbudsprisen for gitt kvantum og det lovbestemte pristaket. Det gir denne prisen til produsentene per barnehageplass. Subsidien påfører staten en kostnad lik subsidien per enhet ganger antall enheter, som vist med dette blå rektanglet. Et pristak på barnehageplasser under markedsklarerende pris fører til etterspørselsoverskudd. Hvis alle barn samtidig skal ha rett til barnehageplass, må barnehagene subsidieres. Når et gode er subsidiert, betaler staten noe av prisen til gode. Nå er ikke dette hele historien. Flere barnehageplasser betyr flere foreldre i arbeid, og dermed større skatteinntekter for staten. Det kan derfor hende at staten, når alt er tatt i betraktning, faktisk tjener på å subsidiere barnehageplassene. Men da resonerer vi utenfor modellen, eller utenfor markedsdiagrammet for barnehageplasser. Neste eksempel er importkvote på epler. Det har ikke vært sagt noe om det, men hittil har vi hele tiden forutsatt at markedet er lukket, som betyr at det ikke finnes import eller eksport. Nå går vi bort fra den antakelsen. I dette diagrammet ser vi en verdensmarkedspris som avviker fra likevektsprisen. Det er da snakk om den likevekten vi ville ha hatt, dersom landegrensene var lukket for handel med epler. Når landet er lukket for handel, kaller vi det autarki. Følgelig kaller vi prisen uten handel for autarkiprisen. Men er handel med epler tillatt, kan konsumentene velge om de vil betale norsk pris for norske epler, eller kjøpe importerte epler til verdensmarkedspris. Hvis konsumentene mener at de importerte eplene er like gode som de norske, vil de ikke være villige til å betale mer for de norske enn de importerte. Resultatet er at norske epleprodusenter må avfinne seg med at de ikke får høyere pris for eplene enn det som er verdensmarkedsprisen. Når vi har fri import, og verdensmarkedsprisen ligger under autarkiprisen, vil vi ha etterspørselsoverskudd på epler sett i forhold til innenlandsk produksjon.
Differensen mellom innenlandsk etterspørsel og innenlandsk produksjon dekkes av import. Men i nesten alle land blir politikerne bekymret hvis landet blir svært avhengig av import for å dekke matvareetterspørselen. De vil da begynne å vurdere måter å gripe inn i markedene på, slik at innenlandsk produksjon øker og importen synker. Innenlandsk produksjon vil vanligvis øke når markedet blir beskyttet mot utenlandsk konkurranse. De to viktigste måtene å gjøre det på er importavgift, eller toll, som påvirker prisen på importerte goder, og importkvoter, som er en kvantumsbegrensning på import. Toll fungerer på samme måten som andre avgifter, som vist i eksempelet med CO2-avgiften på bensin. Nå skal vi se på hva en importkvote vil gjøre med markedet for epler. En importkvote innebærer at det er forbudt å importere mer enn et nærmere bestemt kvantum av gode. Det betyr at det innenlandske markedet blir frikoblet fra verdensmarkedet, og vi får en ny innenlandsk markedslikevekt med en annen pris enn verdensmarkedsprisen. Det sier seg selv at den prisen må ligge et sted mellom autarkiprisen og verdensmarkedsprisen. Det oppnår vi ved å sette en importkvote som er større enn null, men mindre enn importen ved frihandel. Når importkvoten er satt, vil vi få en ny markedslikevekt, slik at etterspørselen akkurat balanserer summen av innenlandsk tilbud og import. Det finnes bare én pris som kan føre til denne likevekten, som blir den nye markedsprisen i det innenlandske markedet. Med begrenset import blir prisen et sted mellom autarkiprisen og verdensmarkedsprisen. Og konsumet ender opp et sted mellom autarkikonsumet og konsumet med fri import. Konsumentene taper sammenlignet med fri import, men tjener på det sammenlignet med å ha et helt lukket marked. For produsentene er det omvendt. De tjener på det sammenlignet med fri import, men taper på det sammenlignet med å ha et lukket marked. For politikerne kan en slik politikk være et kompromiss mellom produsentenes og konsumentenes interesser, eller mellom landets eget ønske om høy selvforsyningsgrad på mat og hensynet til andre land som protesterer mot at de ikke får eksportert så mye som de vil til oss. Det går ut over bøndene i eksportlandet. Men husk, politikerne står normalt bare ansvarlig overfor velgerne i sitt eget land. De tar derfor bare hensyn til folk i andre land i den grad de tvinges til det. For eksempel fordi andre land kan straffe oss ved å slutte å importere det vi eksporterer. En importkvote på epler fører til at epler blir dyrere i det innenlandske markedet enn i verdensmarkedet. Konsumentene taper på det fordi det fører til redusert konsum, mens innenlandske produsenter tjener på det fordi det fører til økt innenlandsk produksjon. Og det er nettopp det som er hensikten, at innenlandsk produksjon øker, slik at vi øker selvforsyningsgraden for mat. Det fører til at maten blir dyrere, men når vi produserer mat selv, betyr det kanskje at matforsyningen blir tryggere. Akkurat det er et stridens eple i landbruksdebatten i Norge. Mange, kanskje de fleste, mener at det er sånn, men ikke alle er enige i det.